stilt en liste og stått på torget i Bærum og fått de sikkert 500 underskriftene du må ha for å stille lokale kommuneliste, eller hva kravene er. Og så kunne du gjort det, og du hadde blitt valgt inn, sikkert, fordi at folk kjenner deg, og du har en enorm plattform, og det hadde vært veldig morsomt. I Norge da, på Stortinget, så er det jo sperregrense på 4%. Ja. Nederland har ikke det. Nei. Og det fører til at de har jo et fluss med ulike partier, og det er stor variasjon liksom, i hvilke partier som er innvalgt i, jeg vet ikke hva det heter, parlamentet der, riksdagen eller whatever. Mm. Mens i Norge så er det betydelig mer stabilt. Det er, liksom, det er omtrent de samme 8-9 partiene fra år til år. Ja. Og så av og til kommer det noe nytt. MDG klarte å klare seg over sperregrensen. Jeg har tro på at det der industri- og næringspartiet kan få til noe sånt. Jeg synes de gjør en veldig... De har tatt lokalpolitikere fra Senterpartiet. Jeg ser i min vennekrets, eller liksom Facebook-venner, at det er folk som før var senterpartister som plutselig har blitt med der, og det, jeg tror det er kraftsaken. Ja, jeg er jo gæren. Altså, det er, at ikke det våkner opp. At, nå ser jeg at det skjer ting på kjernekraft-biten, men at det er sånn, hvis IMP får ha den alene til neste... Altså, det er så... Energi er komplisert, men den kjernekraftbiten, den er så tiltalende i alle demografier, og folk skjønner det, og, den, og jo mer som kommer fram. Tilhenger av kjernekraft. Det dummeste Tyskland gjorde, var jo å begynne å legge ned de kraftverkene for å bliggjøre miljøpartiene i landet sitt. Ja, ja. Og, liksom, det, liksom, du kan si mye om Trump, men han sitter der i FN og bare, Germany has made themselves dependent on Russian gas. Og så sitter de og flir ler av han. Ja, jeg husker det. Det klippet er jo helt legendarisk. Ja. Det er jo også miljøvernet. Fikk jo en sånn fryktelig god sak i, skal vi si, den emosjonelle panikken i kjølvannet av Fukushima. Ja. Så ikke sant, som, hvor mange døde der? Ingen av stråling. Nei. Det var noen ulykker på selve... Og Norge, med vår liksom, geografiske posisjon og vår også geopolitiske posisjon, vi er i perfekt plass til å ha kjernekraft. Mm. Gjerne i samband med vannkraft. Jeg synes det er veldig fornuftig at vi har... Liksom, og det er en av mine favorittord, er heimfallsretten. Og hvis du har hørt om det, det er den loven som kom som sikret norsk nasjonal eierskap over vannkraftverkene våre, da de ble bygd ut av tyske ingeniører på liksom tidlig 1900-tallet. Og så måtte man ha hatt noe lignende. Og der igjen tilbake til at man tenkte liksom, i de lange linjene, at de skal ha eierskap til dette, og det er trygghet for landet vårt. Men i stedet for så skal vi lage disse her vindturbinene, som tar beslag på enorme mengder natur, store naturinngrep, det ligger veier overalt og her og der. Og i Senterpartiet så er det litt delte meninger om det. Og det skyldes nok mest at vi er et grunneierparti. Det er mange som har store arealer. Mm. Og hvis du har en stor areal med skau som du ikke kan hogge, det er langt liksom opp i gokk, du kan få vindmøller der, det er business. Mm. Så folk tenker kanskje litt sånn. Men samtidig så er det også et sterkt sånn naturvern-element. Ja, og liksom, dette kommer på sånn dypere ting, vi kan holde på lenge, men et folk er jo formet til dels av naturen sin. Den naturen vi har rundt oss, at vi har vokst opp i et land med store fjell og dype elver og fjorder og sånt, så liksom vi har blitt litt sånn oppsplittet. Vi har så mange ulike dialekter, det skyldes naturen vår. Mm. Og naturen er nesten en hellig plass, synes jeg. Det er ingenting jeg liker bedre enn å sitte opp på en sånn fjellhøyde og bare se utover, og liksom føle at du har mestret noe med å komme deg opp dit. Mm. Og naturen er noe vi igjen skal forvalte til våre barn, men i stedet for skal vi bygge ut disse her monstergreiene som tar beslag på såpass mye område, som ikke er så grusomt effektive, og som produserer liksom energi når man ikke nødvendigvis har behov. Den debatten har du tatt med mer sakkyndige mennesker enn meg, som Olav Asbjørn Næss og også Jon Hustad, som vil i fred, som kan det der så mye bedre. Så der har vi mye kunnskap, men liksom, kjernekraft, det må man kunne satse på. Og igjen tilbake til den grunnleggende saken om at vi bør være energi selvforsynte. Mm. Men så har vi jo gått inn i disse avtalene, ACER, som igjen Senterpartiet var veldig sterk motstander av, Fremskrittspartiet, not so much, de har endret litt posisjon der. Ja. Kan Senterpartiet få oss ut av ACER? Det er vanskelig. Det er bare styringspartiet. vi har på en måte gått inn i en hengemur da, ved at vi har offret den kraftsaken. Og nå forsyner vi Tyskland og andre regionale store makter med strøm. Mm.
Og liksom sett fra vårt nasjonale perspektiv, og med nasjonal så mener jeg politikk som tar utgangspunkt i hele nasjonens interesse, liksom, eller nasjonens beste, Norge, folket langsiktig. Ja. Fra vårt nasjonale perspektiv så er det naturlig at vi tar den eierskapen tilbake. Fra Tysklands perspektiv så er det et problem. Kortsiktig, ja. Ja, men altså, på lang sikt også vil jo også et argument på hvorfor skal dere trekke tilbake til strømmen. Så det er for vår egen selvforsyning og sikkerhet. Jo, men liksom, vi er et lite land. Ja. Vi er ingen stormakt, vi har ikke den stormaktmentaliteten som tyskerne, engelskmenn og amerikanerne har, hvor deres interesser går gjerne litt utover egne grenser. Så for å ivareta den tilgangen på ren og strøm fra Norge, så er det jo forståelig at tyskerne hadde presset oss på en eller annen måte for å unngå det. Mm. Og det er innenfor deres nasjonale interesser. Ja. Og man, liksom, bare liksom, inn på nasjonalstaten og liksom, kaller nasjonalisme eller hva det er. Så jeg ser et veldig tydelig forskjell på det å være fedrelandskjær, glad i landet sitt, og det å være nasjonalsjovinist. Mm. Sånn, du er glad i familien din fordi det er din familie, ikke fordi at du mener at din familie er så mye bedre enn alle andre. Og jeg mener at vi som politikere som har et sånt perspektiv, vi kunne ivareta våre interesser, men det er litt sånn kardemommebylov, du kan være grev snill og for øvrig gjøre hva du vil, eller hva det er. Ikke plage andre, det er det. Ja. Ja, ja, ja. Så, liksom, så lenge, vi må ivareta våre interesser, så lenge det ikke går utover andre liksom, i for stor grad. Da. Mm. Men den kraftsaken er vanskelig, og hadde jeg kunnet bestemme, så hadde jeg sagt at vi må kutte de kablene der, og vi må ivareta energisikkerheten til vårt land først, og så kan vi ved overskudd gjerne selge ut og sånt. Men det må være først og fremst å ivareta interessene til vårt eget folk, vår egen industri, egen næring. For liksom her, før i tiden, man hadde jo en stor satsning på å bygge opp industrien her til lands. For 50-60 år siden, liksom, eller hva er det folk jobber med i dag? Nå hopper jeg litt frem og tilbake, men hva er det folk jobber med? Jo, de er konsulenter, de er sånn snikksnakk, okkupasjoner. Podcastere. Ja, podcastere. Hva gjorde forfedrene våre? De lagde stål. Mm. Det var jernverket på Ulefoss, hvor man produserte stål. Man gjør det fortsatt i dag, mindre grad enn før. Sender ut kumlokk til hele verden, eller i hvert fall Nord-Europa. Men man lagde noe av ekte verdi. Men vi har ikke klart ivaretatt interessen til næringslivet, til industrien skikkelig nok. Vi har solgt ut kraften vår, og de som fortsatt opprettholder industri her til lands, de gjør det jo nesten av en sånn sekk. Liksom, det spørs hvor lenge de kommer til å gjøre det, da. Mm. Og en grunn til at jeg valgte Senterpartiet og ikke Høyre, da, er at jeg oppfatter Høyre som et parti som kanskje i første grad forfekter næringslivets interesser, og det er for så vidt bra at noen gjør det, men jeg mener ikke at næringslivets interesser skal være de styrende interessene. Jeg tenker at det er på en måte et sånt nasjonalt perspektiv, hele landet, som bør være det styrende, og det er et sånt sentrumsperspektiv, ikke venstresiden, som kanskje er mer opptatt av klasse, i hvert fall tradisjonelt sett klassekamp, arbeidere mot overklasse, sånn proletariat mot borgerskapet, ja. Eller opptatt av sånn diffuse globale spørsmål. Men vi må i alle fall anerkjenne viktigheten av næringsliv og industrien, for det er de som tjener pengene, som muliggjør, sammen med oljenæringen og alt det der, det samfunnet vi har. Mm. Amen. Igjen. Nå nærmer vi oss 3 timers merke her. Såpass. Vi kan jo begynne å gå inn for landing. Det spørs jo, det må ikke være for lang podcast, for da hører jo heller ikke folk på det. Nei, så hvis vi plutselig kommer med alle de gode poengene til 3 timer nå, så er det, sånn, er det vel en, jeg skal gjette, kanskje 18-20% som henger med helt til slutt. Uff. Hei til dere. Ja, vi burde begynt, vi får ta, kanskje jeg kan komme igjen enda en gang, og så kan vi snakke litt mer om andre.